som noen har sendt inn til oss. Og her kommer de som er med, da. Til Kristine Bondevik er det en som lager skumle lyder. Theodor Gulbrandsen, skrekkmannen. Oliver Fjalseth lager skumle lyder. Og Mathias Fjalseth, regissør og skumle reddmann. Ok, nå starter filmen. Om tre, to, en. Løp! Theodor Gulbrandsen. Jeg gjorde litt feil. Hadde du det gøy under innspillingen? Det hadde jeg. Oliver Fjalseth, hadde du det gøy under innspillingen? Han gjorde det litt feil på grunn av bare bip. Hadde du det gøy under innspillingen? Nå. Ja, men jeg fant ikke den greia jeg skulle lage skumle lyder med. Så. Hadde jeg det gøy under innspillingen? Nei, det hadde du ikke. Og Theo, nå skal vi se litt på ditt lys. Kan du lyse litt i fjeset ditt? Wow!